men så bli med inn da. Sånn der. Velkommen frem i går da. Ja, velkommen frem i går vi altså. Men det viser seg at det skal være veldig mye flott her. Så jeg er veldig redd for flott. Og du vet jo hvor farlig det er, du. Det er farlig det. Du kan få borreliose. Hva? Det er en bakteriell infeksjon, og den er veldig farlig. Hvordan farlig da? Nei, du kan bli svimmel, og du kan bli ordentlig dårlig og få feber og vondt i halsen. Og så kan du få en virusinfeksjon, og den kan gå på nervesystemet. Nervesystemet? Ja, så kan det i verste fall bli lam i ene sida. Ja, men herregud da. Altså, hvor er det jeg må passe meg for? Er det gresset eller trærne? Sånne forskjellige trær og lange gresstrå. Jeg tok, som sagt, bussen ned hit, og da var det noe som var felles i alle aviser. Flott. Det er et flott helvete akkurat nå. Kan vi se på neste. Flott i disse områdene, og så kan du se hvor det verste er. Det er på hovedet, faktisk. Det er helt jævlig. Se her. Flott bitt i hodet. Hva står det under her? Endte i rullestol. Så jeg har vært veldig på her, og tatt med flott fjerner utstyrspakke. Pinsett, flott plaster. Jeg er ikke helt sikker på hva det er, men det skal hjelpe for flott i hvert fall. Triks, flott fjerner. Det er anbefalt av leger og veterinærer. Flott stopp. Stopp, flott. Praktisk serviett. Og nå skal flotten skal stoppe da. Beina er veldig farlige for at de hopper veldig fort fra sånne ting som det her og rett på beinet ditt. Det er myggspray. Det er fint å ha det også. Den skal ikke bli stikket av mygg heller. Hei, dere kan ikke pisse der. Dere kan ikke pisse. Kan dere være så snill og ikke pisse noe nærmere enn det der? For at... Ja, gå litt nærmere. Det har vært veldig snilt, altså. Tusen takk, Chris. Chris, det var veldig hyggelig. Takk. Hei! Hva er det som skjer her, da? Gospel! Det her er hippie, ass. Hei, hva heter du? Malene. Malene, Kim. Hyggelig. Hyggelig. Hei, hei. Du er ikke du litt redd for flott? Nei, du er veldig lettkledd i forhold til flotten da. Det virker ikke som jeg bryr seg om det så veldig. Dere ser veldig flott ut. Flott. Er ikke det beste sjekketrikset i hvert fall? Her. Kan vi se. Skogens usynlige edderkopp. Lange, lyse sommerdager innbyr til turer i skog og mark. Midt oppe i dette paradiset lever flotten. Det er midt i en undergruppe av edderkoppefamilien som biter seg fast av mennesker og dyr for å suge blod.